Tusen takk for det. Da skal jeg bare få ut av noen sånne små justeringer her for å komme dit vi er. Skal vi se. Ja. Jeg skal altså snakke om den lovmessige forankringen av restorative justice i domstolen. Jeg sier fortsatt restorative justice, men jeg er også veldig opptatt av at vi skal finne et nytt ord. Det er bare ikke jeg som er lingvist her. Det er helt klart slik at vi har fått nå presentert fra flere gode presentasjoner av at det finnes rom for bruk av restorative justice i alle ledd i straffesakskjeden innenfor gjeldende lovgivning. Det jeg vil ta utgangspunkt i er derfor de forslagene som utvalget fremmet i NOU nummer 15 for 2008, barn og straff. De forslagene på grunnlag av mandatet gjelder reaksjoner på alvorlige forbrytelser som er begått av barn mellom 15 og 18 år. Selv om det var det som var målgruppen vår, så er det jeg sier om, altså det generelle jeg sier, det kan godt på en måte brukes også for en mer omfattende gruppe. Vi ser her i dag at det er kommet klare signaler på at restorative justice også med hell kan anvendes på de som er litt eldre, og det slutter jeg meg veldig til. Ja, denne NOU-en er nå til behandling da i Justisdepartementet. Og er gjenstand for et større prosjektarbeid der, som jeg på vegne av utvalget vil si at det setter vi stor pris på. Det er heller ikke slik at det jeg presenterer som utvalgets forslag på noen måte er absolutte eller fasttømrede løsninger, tvert imot. Det er kommet et stort antall høringsuttalelser, og det er grunn til å tenke mye rundt de konkrete løsninger som departementet etter hvert kanskje skal utarbeide. Men det jeg er opptatt av, fra mitt ståsted, og da kan jeg si at jeg er dommer, jeg også, det er at dette settes inn i et system som blant annet dommere, påtalejurister og politiet kjenner igjen, slik at det da på en måte vil være lettere å få forståelse for å ta dette i bruk. Og i den sammenheng så vil jeg også si at det er kjempeviktig at dere som er her nå er gode ambassadører for nye løsninger, for jeg tror at man må få til noe opp i hodene på en del yrkesgrupper, en del grupper, faggrupper innenfor straffesakskjeden for å få dette til. Og det å begynne tidlig med å tenke på alternative løsninger, det er viktig. Så det må skje allerede fra politiet begynner å etterforske sakene til å forberede saksbehandlingen innenfor domstolene. Men jeg skal altså nå konsentrere meg mest om det som utvalget kom frem til. Det var denne NOU-en som utvalget la frem for cirka et år siden. Utvalget hadde en bred sammensetning med representanter fra alle ledd innenfor straffesakskjeden, og i tillegg andre som har arbeidet og arbeider med barn som er i en vanskelig gruppe, som har opplevd problemer også når det gjelder kriminalitet. Og det jeg er litt stolt av, ikke så rent lite heller, det er at utvalget faktisk avga en samlet utredning. Vi var enige om alle de forslagene ut fra våre faglige ståsteder. Det sentrale i mandatet, som jeg ser det, det var spørsmålet om det finnes alternativer til fengselsstraff for ungdom mellom 15 og 18 år. Det var også en del av mandatet at hvis vi skulle se på den tradisjonelle fengselsstraffen, så skulle vi se på innholdet av det. Det har blitt et veldig stort tema i media og i offentlig debatt, særlig på grunn av det som er skjedd i forbindelse med opprettelsen da av nye plasser i Bergen og Oslo.
I dag så skal vi snakke om restorative justice, og det derfor på en måte et sidespor som jeg mener vi skal sette den saken på akkurat nå. Det som det sentrale, og det som var det sentrale for utvalget, det var at vi skulle finne alternativer til bruk av fengsel, og utvalget mener at dette alternativet som vi har lagt frem, bør kunne benyttes i svært mange av de sakene som i dag kvalifisert til vekselsstraff. Det som var det første problemet til utvalget, det var spørsmålet om hvem nå disse barna som blir idømt fengselsstraff, og hva det de blir idømt fengselsstraff for? Så det første vi gjorde, det var statsadvokat Kaja Strandjord, som satte seg ned, gjennomgikk alt som var av straffesaker i forhold til barn, som var avsagt i perioden 1. januar 2006 til 31. juli 2007. Det var 150 straffesaker hvor det var idømt kortere eller lengre fengselsstraff. Det tilsvarer ca. 100 saker per år. Og resultatet det var at svært mange av sakene omhandlet kortere fengselsstraffer. 95 saker var idømmelse av fengselsstraff på under 90 dager. Og 83 saker var deldommer. Men, viktig, vi ser også at vi hadde saker med mer alvorlige reaksjoner. To dommer på ubetinget fengsel i 3 år, en dom på 6 år og en dom på 9 års ubetinget fengsel. Utvalget undersøkte også type lovbrudd, og det var en overvekt av voldssaker her under legemsbeskadigelse med døden til følge, som da var den mest alvorlige av disse sakene som da kvalifiserte for denne 9 års fengselsstraffen. Det var også voldssaker kombinert med ran, og det var også mye vinningssaker. Utifra det vi har hørt i dag, saker som åpenbart, ut fra tradisjonelle betraktninger, egner seg for behandling i konfliktrådet. Så var det noen andre sideeffekter ved dette. Vi så det var svært for jenter, så det å si at det flere gutter her, og at dette et problem for gutter, hvor det særlig viktig å ha fokus på hva vi kan gjøre for dem, det var klart, men jenter de trenger også oppmerksomhet, og det var da noen få jenter her. Det var bare brukt personer.